Etter vi har opprettet en tabell, så må vi legge inn dataen. Og nå ser vi på den kundetabellen fra den løsningsforslaget til boka. Jeg vil legge inn en ny her nå. Så skriver jeg for eksempel Ole Olsen, og da kom det nytt kundenummer der automatisk. Så fortsetter vi å fylle ut det som skal stå i tabellen. Vi flytter oss gjennom cellene med piltast, sånn som i Excel, eller ved å trykke. Nederst der har vi, kan vi bla oss på ned mellom postene. Vi kan skrive inn hvilke radnummer vi vil gå til. Slutten og begynnelsen, og ny rad. Altså den høyre her, helt til høyre, der det står ny tom post. Hvis vi vil angre noe, så er det kontroll-sett, eller også de angre pilene øverst her. Hvis jeg vil slette den her nå, så markerer jeg den høyre klikk og slette post. Vi kan også legge til ny, vi kan kopiere og klippe ut, og så videre. Vi kan også justere høyde og sammen med bredda. Sånn som backsell, hvis vi får den pilen der og dobbeltrykker. Det kan også selvfølgelig gjøres manuelt, da.